Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode fra Nowhere to Somewhere. Vi spiller med Finn Harps. Vi har vært borte lenge, selv om den forrige episoden sa noe helt annet, så har vi vært borte mye lenger enn det, dessverre. Men vi skal fortsette. Vi har jo hatt et par runder her nå. Vi gjør det superbra i den irske ligaen, og siden Shelbourne-kampen så knuste vi Bohemians 5-1. Fem forskjellige målskårere. Alle vil inn på skåringsskitet. De fikk en utvist helt i slutten, men det, etter det greide vi jo ikke å score. Møtte så Derry 3-0. Tre forskjellige målskårere der også. En utvisning i 77. minutt igjen. Så møtte vi Atlon. Det var første runde i cupen. 2-1, enkel seier, Bellini, shotten på hodet i fra forsvar. Og så her fikk vi da dessverre en utvist midtstopperen vår, Franco, men vant 2-0 over Sligo. Og da er det egentlig klart for Dundalk, som ligger på en fjerdeplass. Dundalk pleier å være et veldig bra lag i den irske serien. Galway nede på 7. burde være grei kjøring. Prioriterer ikke den EA Sports Cupen så mye. Det er ikke så spennende. Derry sitt U-lag bør vi kunne slå. Det er Derry City sitt ungdomslag, altså. Det blir, ja, reservelaget. Litt spesielt dette her sånn i Irland at de spiller. Og nå har jo vårt kjære, altså jeg sier vårt, for jeg regner med at dere heier på det samme laget som meg, Cork City, begynte nå serien sin fredag den 26. mars, som var i går, starta jobben med å rykke opp til Air Electricity-ligaen. De vant 2-1 over Galway, så vi skal også greie å slå og gå. Men først og fremst så skal vi inn, gjør 7 endringer på laget, er foreslått her. Franco ut med rødt kort. Preston, han er utilgjengelig fordi vi låner han jo av Dundalk. Vi har jo satt opp 2 års lån på han. Hvis vi tar hurtigutlaget, da får vi en Leahy på venstre kanten. Doherty går inn som midtstopper. Han Salvati, han er litt tynn. Altså, han spilte jo veldig bra for oss i fjor. Han er ikke sånn super kjapp. God og spenstig, ganske høy, men markering er dårlig. Headinger er jo nede på 5. Jeg skjønner godt at vi kanskje velger Doherty der. Kamai på topp, der vil jeg jo gjerne at vi bruker andre spillere. Kamai ser jeg mer på som en kant, men vi kan putte inn på kanten. Det er jo så, er den klart beste der. Tanken var kanskje å få rotert litt. Russo inn sentralt på midten, der har vi jo egentlig Hackett og Rossiter. Vi kjører som de sier der. Bare sørge for å få brukt mange spillere, så at vi får, vi må ikke miste de låna vi har. Det er best mulig rustet utover sesongen. Folk har kamper under beltet, er i form. Jeg har gjort det bra. Frank har suspendert. Sånn skjer. Opp til resten av troppen nå, og vi savner han. Dere er blant lagene med mest ballbesittelse. Vi er klare. Vi vet hva vi står for, og vi er sikre på at vi kan vinne. Selvtillit er viktig, bare ikke går rett i skolten. Ja.
Nå regner jeg med kan bli litt opphold på grunn av påsken her. Jo. Det blir litt rykkende opp, men skal prøve å få det som passe jevnt utover. Alt for store pausene. Og takk til Smiro som på maser om å komme i gang. Det godt. Her var det mye rare navn på disse spillerne. Polovici, Koken, Karakter, Shippy, Shoppo. Her skal vi se. Vi har jo Patrick Hoban på topp da, men Todipo, Bahambubulu, Polovic, han, Kolovic. Han har jeg prøvd å få. Det tror jeg har vært før en lang gang, mener han. Eller blande en FIFA. Skulle gjerne ha laget litt FIFA på YouTube her også, men jeg får ikke det der HD60-kortet til å funke. Jeg får ikke lyd det hele tatt. Fra PlayStation inn på PC-en. Håkansson henter ut på siden, drar seg nedover. Der kanskje vi skal bytte Håkansson. Pausen med Kamai. Ute vipper frem til McQuire, får ikke tak i en. Kavnarts ned til Håkansson. Inter Russo, Didio, Russo, Olandi, går masse her nå i laget, Lihi drar seg inn. Nå har det vært såpass lenge siden jeg har spilt også, så det kan hende at det har kommet noen oppdateringer, så denne taktikken ikke fungerer like bra lenger. Nå må vi bare må tilpasse oss i så fall. Det er litt sliten og kanskje han pause snart. Så, hva er det han er? Krev mer av hele laget her. Av. De drar på seg et rødt, nei, gult kort her. Null, null. Jeg er ikke så fornøyd med det. 11 skudd. Det er jo... Det er det beste laget, men vi må få satt et mål her. Holdningen til Russo, liker ikke at Olandi er sliten, og heller ikke det gule kortet til Håkansson er jeg så glad i. Tre spillere som står høyt i kurs for å bli tatt og byttet. Dorti skårer, men det er offside. Ah, han skygger for keeperen da. Skrive med hele laget her. Og er ute Kavnarts, inn og Bellini. Uppe mål. Og det er ikke... Ja, de har Patrick Hoban på topp der, men da har de resten i forsvar. Helt over, Dio Dio. Ute nesten cornerflagget på andre siden av banen. Det er håpløst. Da skal vi gjøre et litt faktisk bytte. Olandi er utslitt. Jackie Hackett kommer inn.
Hvordan er det Håkansson? 660, han er moden for bytta nå. Kamai kommer inn. Prata om Russo sin innstilling her. Du faktisk at de dytter på lønnen i der. Packet, lønnen i 3-3,5. Sånn. Nei. Men Hackett er venstre. Så jeg tror det passer best at vi har den der. Den er også kun venstre. Hva tror vi på dere? Gi oss det lille ekstra. Gjort alle byttene på 60. Da er det opp til deg, Lihi, å ta det litt pent i svingene. Så ikke du drar på deg et gult kort der. Litt. Åh, nydelig av keeper av Hansen. Patrick Holmen som er så sikker til å sette av de der ballene der. Kamai drar oppe på siden her nå. Det er det han er god på. Og Bellini header over. Skulle si, det er det han er god på. Nei, Bellini er egentlig en veldig god targetspiss for oss. Takling. Idio. Kommer seg ned over siden her nå. Odio. Lønne inn. Ingen til å ta imot der. Patrick Hoben drar seg utover til siden. Kan den finne på noe fanskap? Åh! Nære. Vi har 17 skudd, vi har bare treffet fortsatt mål, bare 3 ganger. Hansen ute bare plukker pent ned. Går nå opp der, Maguire igjennom, Bellini. Bellini kan sette fart, han skyter utenfor. Det er litt tidlig å skyte her, kan jo prøve å utfordre på igjen. Vi leder jo serien med 10 poeng, men det er 2 kamper mer spilt da. Kavanagh er utslitt, Maguire er utslitt. Skrev mer på hele laget her. Lihi, lang kast. Indio Dio, og frem og tilbake, og McCary redder den. Dio Dio tar corneren inn nå, kan Bellini sette han, kan shotten sette han, shotten header utenfor. Shotten er god til å hedde inn mål på corneret. Et minutt i en ordinær tid. Healy kommer igjennom. Bytter høyt over. Det er kanskje man kippa han. 3 ekstra minutter. Kun ett igjen av de. Lihi mister ballen. Dårlig kast til Lønny. Skjøtten opp til Lønny. Drar seg fremover. Innover i banen. Legger han til Hackett. Ut til Maguire. Hva gjør du? Du er målskårer. Gi til Cavalage. Høyrebekken får lov til å skyte. Hackett skal skru inn med venstrebeinet sitt på corneren. Shotten får ikke tak i en. McDonald stikker av. Det er 7 sekunder igjen, og Kamai lager frispark og får gult kort. McDonald, og da er fullt i 0-0 hjemme mot Dundalk. Vi hadde 2 skudd på mål i andre omgang. 3 i første. Det er sykt dårlig. Dessverre annullert når en eller annen Jøk sto foran keeperen der, når Dorte kunne hedda han inn. Bra hadde uflaks. Bellini er nervøs. Bohemians kan dra på seg 6 poeng til, der de er på 23, der er de bare 5 poeng bak oss. Dorothy får en kampskarantene, har i
noen tilbake igjen nå da, til forsvaret vårt. For, ja. Der er Franco, da han hadde bare én kamp. Kampsgaranterende. Når er det all ut med kysten igjen da? Jeg husker jo ikke det heller. Elfenbenskysten. Skal det vennskapskamp? Det skjer ingen her før i september. Ok, men da ses vi til Galway-kampen. Da er vi klare med laguttaket. Dorothy hadde jo rødt. Ta et hurtiguttak. De skal hele tiden ha Kamai inn der. Nå spilte ikke Sean Maguire så bra. Han er litt sliten. Så jeg setter Perica opp der. Kavanagh er også sliten på høyre bekk. Der sliter vi litt med hvem vi kan ha bak der, da. Det var vel egentlig Dorothy som har høyre bekkkapp. Jeg har på det. Bonus på å være litt på benken. Russo har jo ikke overbevist. Henger inn Jack Hackett der. Han er jo ønsket av York City her. Vi har fått dratt inn litt penger der. Vi trenger jo penger. Vi er jo litt på minussida. Omotsjere begynner å komme av seg han også. Kan kanskje få gjort på høyre kanten vår. Flavio Dio. Han er ett kort unna suspensjon, men der kan vi jo dytte. Vi kan ha Okamai der, men Hackett kan gå ut. Lønny kan gå dit. Hvem tar vi med i stedet? Randy. Høyre. Tre stjerner. Stjerner. Sånn. Dårligere. Jeg vet ikke hvordan det spiller inn helt i forhold til at han har feil fot på feil side der. Fredagens kamp med Galway som har fått mye ros for sitt raske passningsspill. Se på mitt lag. Ballen er rund. Etter Galway's Uniteds problemer i det siste er de på 7. plass på formtabellen. Er det mulighet til å gni salt i såret? Det er en mulighet til å slå det, men vi må jobbe hardt for å sikre oss det. Det er ikke noe... Tok vi litt for lett på det på Dundalken. Greide jo ikke å få skudd på mål. Vihi slår igjennom Dio Dio. Idio. Kavanagh litt Bellini. Han er jo alltid aggressiv, ja. Kavanagh henter, gå tilbake Hansen.
Andy ser seg ut og Håkansson drar seg inn i banen en gang til. Han får ikke skuddet på mål. Her. Shotten får den over. Idio skyter han faktisk utenfor igjen. Skriker litt her altså. Krever litt mer av disse gutta. Hansen til Franco. Franco til shotten. Er det bunnsolid det forsvarsspillerne, midtstopperne der altså. Burn på høyre siden deres har et gult kort. Han utenfor det eventuelt. Didio snapperen drar seg innover banen. Spillen helt over da. Spillen, ja da, nydelig. Håkansson ritsa inn til Didio. Skyter. Oi. Rysset ut. Null fortsatt. Leder da med 9 poeng på Bohemians så langt. Bohemians de leder 3-0. Og greit. Bare å treffe målet 2 ganger denne omgangen her også. Prøv å doe her. Shotten, Lihi, opp. Liker ikke at Hackett har fått seg et gult kort. Det er dumt å miste han på midtbanen der. Franco tilbake, shotten Olandi, langt bak, Hackett får ballen, litt krangling, der er Hackett ute, ill, svunken. Bellini som har vært den dårligste der. Ja. Og Lønni. Åh, startet så dårlig, ja. Lønnet til Didio. Franco, Didi. Mister den der. Åh! Lurer litt på om jeg skal flytte vinga høyere opp. Først å kreve litt mer av laget her. Lihi slår inn til Olandi. En. Får vi lagt inn av? Ja da. Perica. Hedder over. Didio er utslitt. Sammen med Håkansson og Kavanac. Bare bytte 2. Maguire inn der, skjønner du. Hei der. Er han best på oppspillspunkt? Han kan spille opp til han kan støtte. Så kan disse ha.
Sånt, kanskje. Ja, for rom for overlappende dekker, det har hun ikke. Litt skeptisk her, for nå blir det mye endringer her. Kan jeg se hvordan dette funker da? Blande. Jeg finner ingen å spille til. Der har du Conor McCormack, gamle kapteinen til, til Cork. Hva skjer her nå? Inn. Brady tar denne. Vi skal endre litt. Vi må få wingbacka våre. Angrep. Vi kjører han som kant angrep. Da slipper vi bekka oppover. Ah, det blir spennende å se. Vi greier noen mastermind her. Perica skyter rett på Brady. Kavanagh inn. Shotten header rett på mål. Rett på keeper. Kamai ut til Lønny. Blandi ned til Leahy. Får slått inn. Der er Perica. Legger til Kamai. Kavanagh, Maguire legger inn, Blandi vinner ballen der, drar seg ut på siden, får den opp til Kamai, han skjærer innover, med seg Kavanagh, bak der, Kavanagh jobber, henter ballen, Franco banker den opp, og de skyter over. Ett angrep til nå, så skal vi gjøre en ny, nytt bytte, hvis vi er på, ser ingenting. Da tar vi, får vi inn Maguire på topp. Maguire, han er en business angrep. Richa, veldig god på. Sånn. Han. Nei. Det. Da trekker jeg fremover i banen. Sala trekker ut på kanten og opererer i mellomrommet. Mitt ving. Liker å forsvare seg noe høyere opp i banen. Han bøtte der da. Han trekker ut der, hjelper livet og sånt nå. Får vi oppspill. Og skåre fra høyre. Det er en smart plan, altså. Det er Olandi opp, Maguire. Han, det var jo ikke egentlig oppspillingspunktet vårt, og vi måtte slippe noen der. Og Mike Byrne. Ja. Maguire der som mister, altså. Mer hele laget. 10 minutter igjen nå på å få taktikken vår til å funke her. Det er nok litt for mye angrep på den ene siden, litt for mye støtte på den andre siden. Det er ikke balansert.
Haven Arch. Får du ut Lønny der. Trekker masse ut på høyresiden. Venstresiden vår har jo ikke folk. Corner igjen. Får ta den på kontringa. Hansen ute og henter. Se dette makkverket av en taktikk nå da. Leahy banker opp. Der er det ingen. Ytterligere litt opp, så vi får litt mer I det rommet der. Tap. Nei, hva skal jeg si? Det var jo morsomt å prøve litt vri på taktikken, men det jo ikke... Absolutt ikke det for å gjøre så mye som vi gjorde frem og tilbake og aldri noe som stemmer. Vi kunne jo leke litt ettersom vi har såpass god Hva skal jeg si? God ledelse I Eritristi-ligaen. 8 poeng. Ja, det jo to kamper da. Så 6 der det jo. Bare plutselig var 2 poeng. Men da det... Skal vi ut I den køppen. Da blir det trekt et nytt... vi går og regner med å gå videre hvis ikke... da kampmotoren har... snudde seg totally mot oss nå. Så da vil det være en trekning. Kanskje vi kan komme tilbake til den runden der I køppen. Eller så ses vi om en femkampers tid. Vi ses veldig snart igjen. Det blir litt rykken opp, men vi ses. Ha det godt!